Jeg heter Fredrik Høyer, og jeg da skuespiller og forfatter, bosatt her I Oslo, ikke så langt fra Munchmuseet, her det ligger nå. Melancholy, dette bildet malt I Åsgårdstrand, og det egentlig et bilde som betyr veldig mye for meg, fordi jeg egentlig fra Drammen, fra liksom det samme Oslofjord-landskapet som blir malt her. Jeg også en far som kom fra Tønsberg, og jeg har vært en hel barndom I Vestfold og I de traktene, så det liksom en slags sånn stemning jeg føler som blir fanget I bildet som jeg kjenner meg igjen I og som liksom finnes liksom dypt I meg da. Det noe med motivet her som jeg på en måte resonerer med en slags sånn ensomhet og en litt sånn grubling da, I meg, hvor man sitter og føler litt på en slags lengsel, angst, som handler mer om å bare finne sin plass i liv og I verden. Da. Det det bildet slår inn hos meg. Det handler litt om klima da, for meg I dag. Nå det jo også krisetider med virus og økonomiske bekymringer og for meg så mye av Munchs kunst handler litt sånn om å ta inn over seg og være en del av planeten på den måten da. Men det et eller annet med liksom den naturmotivet og mennesket satt I en vid og bred natur med et perspektiv hvor man ser veldig seg selv da, og veldig stor I sitt eget liv på en måte. Og kanskje vil liksom ut av den bobla liksom. Som gjør at det bildet der jeg alltid synes har rørt meg liksom. Jeg bekymret for at man liksom forurenser kloden så mye at den ikke kan på en måte reparere seg selv innen et fornuftig tidsspan liksom. Og det er et skrik gjennom naturen. Men det også en slags hva kan jeg gjøre med det og hvorfor lever jeg dette livet I denne tiden? Mens man ser utover fjorden.